Cash er et lag der strategier og teamwork har veldig mye å si i forhold til Dust 2. Og med tanke på at hvordan Obirect har holdt sammen som et lag så utrolig lenge i motsetning hva VX-trelle lag har gjort, så kan det hende at de har en liten fordel på teamworken de har en fordel på. Ja, det er litt mer trange områder som på Cash, og det tillater mye mer bruk av smokes og pop kanskje sent for å rydde dem opp. Noe som du må ha litt mer ting planlagt når du kommer på dette mappet her enn på Dust 2, som for det meste bare har lange strekninger og ikke veldig mange tynne eller smale områder å krasje inn i. Så absolutt, og nå ser det ut at vi kommer til å åpne opp kampen. Første runde, en knivrunde, så klart. Obirect mot BX3. Så ser vi om Obirect klarer å holde denne streaken sin med å vinne både knife og pistol runder. Så det er gjort på Dust 2 hver eneste runde. Ja, knife-runda kan faktisk ha en veldig stor impact på matchene, for jeg vet jo ikke hvor godt forberedt Obirect heller er på dette mappet. Jeg forventer at de er mer forberedt enn BX3, men jeg vet ikke for sikkert. Så, men jeg tror egentlig begge lag vil ha en veldig stor fordel av å starte på CTC her. Da får de starte litt momentum også. Spitty og Hekfnien og Skurk og Risen har blitt tatt det her, ikke et eneste kill enda, men nesten alle spillerne har blitt truffet for å holde én kniv. Og får vi se, det er en litt solid åpning. De faktisk, de ser at de sprer seg litt, men nei. Derfor har Obirect å plukke opp tre veldig kjappe kills på BX3. Høyland prøver å gjøre noe, men nei, Obirect. Clean house, mister bare base, og ja, de ser ut som de har øvet litt på knivrundene sine, for dette går jo veldig bra for dem. Ja, jeg vet ikke hvor mye de øver på det, men stort sett hvis man spiller forskjellige gadget-systemer, så er knivrunden som bestemmer hvem som starter på hvilken side, og da de kommer i kontakt til det på et eller annet punkt individuelt i hvert fall, og det er jo veldig likt spillestil med knivrunden, da ser du om du spiller med et lag eller individuelt, så. Det blir bare å vente og se, nå er pistol run, får vi se om BGST klarer å snu dette tilbake, det blir et litt grann moment, og blir jeg klarer å bygge opp med å vinne knife run, det er en liten confidence boost. Men det ser faktisk ut til at BX3, de sprer seg ut litt grann. Ja, litt grann. De holder seg rundt boosten oppe på den kassen og garage. En av spillerne, det er vel Skurker, sniker seg inn mot Blue Door. Han står nå hånd i hånd nesten med Stigwau, rett på andre siden av veggen. Får vi se om det blir noe. De kommer igjennom A-Main med bomben. Nei, Skippy og Høyland har blitt plukket ut, så det er fire mot fire. Og vet du, så er det to av spillerne, både Spitey og Base står fortsatt og camper B. Ja, Enix han står litt med Kars, så det er rett og slett bare Stigwau som står og forsvarer på A, der hele BX3-linjen prøver å komme. Ja, fantastisk åpning til Stigwau, plukker opp Skurk. Fantastisk, ikke ett skudd, vet du hva? Klarer for å komme inn til. Nesten gjør mye skade, men Reason plukker opp det killet, så resten av laget roterer inn. Enix kommer inn på siden, han laver opp allerede. BX3 tar nesten nok clean house, er det bare Base igjen. Full håpe mot tre spillere, to av de har litt grann lav håpe. Men nei, det blir veldig vanskelig for han. Han brenner av et par kuler. Han må jo lade på et punkt også. Han har tre spillere han må ta ned med ammunisjonslagret. Må ta litt grann til. Oi, fantastisk headshot på han. Klarer å ta ut Ekfnien, men er det nok? Han har jo nesten bare fem kuler igjen i magasinet. Han har to spillere mot seg. Han blir skutt i siden av Mikkis. BX3 tar første runde. Ja, det BX3 gjorde der var egentlig veldig enkel. Stratton splittet mellom main og en spiller ut døra, så de brukte egentlig bare manntall til å løpe ned. Jeg tror det var Stig som spilte bak i hjørnet bak på koden der. Ja, det var Stig som campet A. Ja, de brukte av for manntallet var til å løpe han ned, og fikk han til å bruke opp ammo, så pushet han videre på. Ja, det går igjen, og igjen tar de å booste opp på den boksen. De bruker samme taktikk, men de gjør veldig bra å ha når de har bedre range-våpen. De har plukket opp en god del Galils, tre Galils og en AK. Mikkis sparer til AVP-en sin, det blir en skummelt, et veldig godt AVP-map dette. Enix åpner kampen, plukker opp Mikkis, det er det beste som kunne skje han egentlig i en EK-runde. Tar ikke snike seg inn og fortelle stikker med våpene, det er kanskje ikke det lureste han hadde gjort i så fall, det er litt risikabelt. Rotasjonen hans er ganske greie, men Skurk O blir plukket ned, det er faktisk en veldig god EK-runde så langt fra Obirect. Plukker opp to spillere, ikke mister han eneste igjen, Enix har litt lav håpe, men det er ikke det verste som kunne skje han. Det er nok sannsynligvis lite møte. Høyland går litt aggressivt opp mid. Kommer og møter på noen. Ari plukker opp kill. Han bommer litt grann, men han klarer å plukke opp killet på Enix. Stigwau reagerer veldig fort. Plukker opp Høyland. Oi, nå er det bare to spillere. Reason og Ekfnien bestemmer seg for å gå gjennom B-halls. Kommer de på benene. To spillere står og venter på henne. Plukker opp godt kill på Spitty. Klarer han å plukke opp en til. Ah, veldig lav hoppe der på base. Han blir også sånn. Plukker opp Ekfnien. Kommer inn fra siden. Reason omringte han. Bomben får den nok ned, men resten av Obirect tar omringet. Skippy står i heaven.
klar med scouten sen, har han lyst til å få et godt kill nå. Ser man, trenger bare et lite skudd. Nei, han blir plukket opp av en granat. Team kill granat! Whoops, tror jeg de sier der. Stigwar, det var ikke det største planen. Oi, godt kill. Oi, Stigwar plukket opp begge to! Den reaksjonen nesten! Ja, da måtte vel nesten gjøre litt opp for seg der, siden han drepte teammaten sin oppe. Jeg tror han var litt uheldig på nøyden, for det er en kant der oppe som det er en tendens at han kan treffe. Whoops, tror jeg sier, men det bryr seg ikke om. De vant faktisk en ekorunde. Det er nesten det beste jeg kunne skjedd nå. Da tror jeg de faktisk har penger til å prøve å force ut Bextre. Ja, jeg er usikker på om Bextre, ja, den bare kjører en normal eko. Bextre er ikke et lag. Bextre lag er egentlig ikke så veldig glad i den nye metaen som vi ser. Folk kjøper pistol og armor omtrent hver eneste gang de får muligheten. Altså, litt force-taktikk. Jeg liker det selv. Jeg synes det er litt kjedelig når det ekorunder, fordi du vet nesten hvordan siden kommer til å gå i 90% av tilfellene. Men det er jo de små gullkornene når de faktisk vinner en ekorunde med, så å si, spretter der mot maskingevær. Ja, god åpning. Enix, plukk opp skudd, plukk opp skurk, risen, plukk opp Enix. Det er en rask trade, men det er faktisk både Høyland og skurk er nede. Det er en god åpning av Oblirek, og de ser at de spiller veldig sterkt på dette laget. At hele linjen til Bextre er samlet opp i mid. Slenger ut granater, Skippy plukker opp et godt kill på Ekfni i Norge, og nå er det bare Mickey Storken å forsvare igjen. Hva magi er det han har tenkt å dra ut av kjortet her? Man har fire spillere mot å ta Skippy av lav håpet, men det er jo lettere sagt enn gjort. Han bestemmer seg kanskje for å vente litt, i hvert fall plukker med seg én spiller. Ja, ser ut som han bare biter i støvet. Ser ut som han bare holder vinkeren og venter på at en spiller kanskje skal bli litt overivrig og løpe etter. Det ser ut som at Oblirek gjør det gode valget nå, bare spiller defensivt og venter på den. Når han endelig går igjen og venter, så har de to spillere han stod for svart, den tok jeg tilbake. Det er to spillere på B, men det holder ikke. Smikkes, han prøver på noe aggressivt, og Spitty, da Spitey, jeg vet ikke hva jeg skal kalle han lenger. Men plukk opp den killen, Oblirek 2-1 allerede. God åpning. Ja, en veldig god åpning, og nå ser vi første fulle runde fra begge sider. Så blir det litt mer spennende nå å se hvem som tar denne her egentlig, siden den kanskje kan få et fint utfall på penger i alle fall i løpet av de neste rundene. Ja, jeg tror denne runden her kommer til å ha veldig mye å si for de neste to rundene også etter dette. Begynner å gå veldig lav på cash begge sider da, fordi det har gått litt sånn frem og tilbake. Får vi se, de sprer seg litt jevnt ut på Bextre nå. De holder seg en god del på både to på A-long, to på B-short, men det ble ikke så veldig mye ut av det. Reason holdt litt i nærheten av Garage og B-Horals for å se om han kunne ploppe en rusher. For det er kalkulert og defensivt. De venter bare at Bextre skal spasere inn i komfortzonen. Så du bare venter og ser. Oi, litt aggressivt spill av Reason. Han prøvde å snike seg opp gjennom mid, men Base står og venter på han. Plukker opp, de har ingen svakhet takket nå, Oblirek. Går litt aggressivt inn. Oi, Skippy plukker opp Mikkis. Mikkis mister AWP-en sin. Mikkis ikke håper på Oblirek. Clean up. Granaten tar ut skurk. Ja, det er han der. Tror jeg har så utrolig mye å se for. Ja, den runden der er veldig viktig for dem for å få bygget litt momentum nå. Og bare føle at de har et godt steg inn i denne matchen. Så ser det ut som at Bextre må kjøre i hvert fall en dobbelt eko til før den får råd til noe ordentlig. Det er ikke en dobbelt eko, faktisk bare en normal eko, så burde de kunne kjøpe. Jeg er veldig litt usikker på avpen til Mikkis rekt nok da. Nei, han burde ha råd til. Får vi å hoppe på, for det er spennende jevne runder vi har lyst på. Det blir faktisk en rush gjennom B-Halls. Alle triller spillene til Bextre har kjørt dem. Agge ser faktisk spittig tar ut risen, men Høyland plukker opp base. Åh, blir vektig spillet solid. Oi, der plukker de faktisk opp en AWP også. Godt forsvar de har nå, men de har ikke bombo med seg. De ble faktisk omringt. Oblirek tok og roterte ekstremt godt. Og cleanet på resten av Bextre. De fikk to kills. Det var ikke den verste ekoren, men nå har de penger. Ja, det blir spennende å se hva man velger å gjøre i denne runden her egentlig. For nå har vi jo sett at Oblirek har et veldig godt hold på A. Selv hvis de bare spiller stort sett bare med én spiller der, så har de to til tre stykker holdende i middag for å rotere fort. Jeg ser at det går veldig aggressivt mot A-short. To stykker spaserer seg mot A-long. Det blir nok et lite møte på A, forhåpentligvis før heller enn siden. Oblirek prøver seg på et litt interessant trikk for å bare booste seg opp på kassene, ser det ut, opp forbi Blue Door. Men det ble ikke noe ut av det.
De spiller litt defensivt foreløpig nå. Bjergstre er en god posisjon. Mikke står med AVP-en sin og har lyst til å hvertfall plukke opp ett kill før resten av Bjergstre. Forte seg inn på A. Men det er nok av Smoke. Smoke tar han midt i fjeset. Det er ikke så mye han får gjort med det første. Resten av Allbreak. De har bare to spillere for å svare A. Med tanke på at det er jo der hele line-upen til Bjergstre befinner seg. For uten om Høyland som står i garage. Ah, fantastisk headshot av Høyland. Jeg er glad jeg fikk sett akkurat den der. Enix sitter jo oppe på catwalken. Se om det blir at han sitter mot Blue Door, fordi Blue Dooren der står Bomb Carrieren. Lyst til om det blir litt rasj. Han brukte mye kuller nå, men hva skal han gjøre? Han har ikke så mange kuller i denne Colton sin. Han begynner å plukke opp. Han tok med seg Ekfnien. Reason plukker opp denne counterkillen selvfølgelig. Vi må se hvordan forsvaret blir. Stig Wow sitter på bombsiten. Plukker opp kill. Reason mister bomben sin, men skurker er fort. Tar den ut. Nå har de faktisk sikret seg A-siten. Både Spitey og Baseball forter seg så mye de kan. Ah, Spitey blir tok ut av AP fra Mikkis. Baseball hiver ut veldig mange granater. Aggressivt spill. Klarer du for svaret? Han har to spillere han må klare å ta ned. Det står en rett unna nå nesten. Nei, han står faktisk i A-short. Han er litt omringt. Det er litt veldig risikabel posisjon å være i. Klarer han å plukke noe opp? Han begynner å gå av kuller. Nei, han plukker opp skurken en mot en nå, men han har veldig lite kuller. Ta pistolen sin, prøver å gjøre noe. Nei, Mikkis, fantastisk AVP-skudd i bevegelse. Ja, det var veldig nærme der, men jeg synes skurk nesten... Det var nesten så skurk av opprunnet der, med tanke på at den gikk litt aggressiv etter at han ble tagget så mye. Det var en strafe-kule som var altså skulle til, og hadde Mikkis bommet på skuddet der, så hadde det mest sannsynlig tapt runda. Ja, men fortsatt at Bjergstre plukker opp to av de første seks rundene. Det er ganske bra med tanke på at de er T-side på cash. Ja, mappen er ca. 60-40 balansert, så det... Bjergstre burde gå for i hvert fall fem runder, tror jeg de trenger for å være det minst fornøyde, egentlig. Ja, enda mer at de skal plukke opp en kill. Oi, Stigwa var en god posisjon. Har gjort veldig mye skade på A-short med aggressivt spill. Vet ikke hvor mye han får ut av det, men ikke så jo bare 20 HP igjen etter det lille møtet. Ah, Skippy han bommer på AVP-skuddet sitt, og Skurk tar fordel av den situasjonen. Skippy går ned, får man se, de går faktisk mot B-holes nå. Bjergstre har lyst til å prøve å snike seg inn på B, men det er jo ikke den letteste jobben å gjøre. Der står både Spitty og Base og venter på dem. Baserne bestemmer seg for å campe bak den kassen, det er effektiv taktikk. Jeg kommer nok sikkert å møte både to av spillerne til Bjergstre, så står i B-holes rett at man. Gleder meg til å se hva han får ut. Oi, de så ikke sånn, der kommer der. Base plukker opp skurk. Mikkis reagerer, vet du. Han har tatt ut Spitty. Det er en mot en på B-site, to i mid. Og se hvordan Enix reaksjon er, men hei, se på Høyland som sneker seg inn mot Heaven. Det er en ganske solid posisjon å være i. Prøver å sikte på en B, men nei. Base plukker opp et fantastisk kill på han her. Nå er det bare Mikkis igjen med lav HP. Har VP-en sin. Ser ikke helt ut, så blir det helt vett hvor han er jo. Alle sammen forter seg mot A, så ja. Base blir igjen, får vi se hvor mye Mikkis får kapitalisert på dette her. Har troen på han, men nei, han tar og planter bomben. Insight, Enix, lusker rundt hjørnet, avslutter den runden, og Obliwrecked plukker opp sin femte runde. Ja, det var veldig bra lest av Obliwrecked etter å miste en spiller i midten, men så fikk de også vite fra deadcamen hans at personen gikk mot vent, og regnet dermed med at det var en B-split som var innkommende. Det eneste som også var litt rart på slutten her, var det at Mikkis planta åpent i stedet for helt inn i hjørnet. Han hadde lite sannsynlig for å vinne runda uansett, så det var en litt rar avgjørelse av han egentlig. Ja, Skippy åpner opp en fantastisk. Ekfnien går ned, Høyland reagerer også på å ta ut Skippy på en ekerunde. Det er ganske bra å plukke opp en 1-for-1 trade i mid. Men det blir nok særlig godt at det blir et solid møte rundt B på Checkers. Oi, faktisk en ekstremt god. Høyland spiller fantastisk, plukker opp kill etter kill. Han har faktisk 24 HP igjen også, så han klarer han å få ut et kill til. Han står for solid å gjøre det. Nei, Base avslutter den. Det var et godt forsøk på runde. Jeg trodde de fikk hver kills, men det ble to kills. Spitey og Skippy gikk ned. Obliwrecked tar sin sjette runde. Ja, det var også en force buy fra Bjergstre. Jeg tror de kanskje forventet å få i hvert fall ett kill mer ut av han. Helst også en bombeplant, for pengene ser ikke veldig bra ut nå. Det blir i hvert fall... Ja, det blir 7 runder til Obliwrecked før Bjergstre får kjøpt opp igjen i hvert fall. Ja, det er jo veldig farlig. Obliwrecked, de spiller ganske solid. Bjergstre må ta enda nedgrunnen, men det ser ikke ut at de bryr seg. De kjører en aggressiv rush gjennom mid. Det ser ikke ut. Jeg fnier i hvert fall. Han har ikke gått Enix satt. Enix plukker opp to kjappe kills. Stigwa plukker opp Høyland. Nå er det bare Mikkis og Reason. Jeg har ikke håpet noen av dem. Ekstra fantastisk cleanup. Jo, nesten... Det var en god posisjonering på Obliwrecked der, og den runden der fortjente de absolutt.
Ja, de spiller veldig bra nå. De spiller godt samlet. De satser veldig mye på midkontrollen sin, ser man også. Det nesten der Bergstre legger veldig mye av vekta si, og det der og allsighten. Så det virker som de får ekstremt mange early kills på grunn av at de legger så mye trykk på midten. Definitivt, og nå ser vi at Bergstre kjører den samme taktikk som de brukte i noen av sine første runder. De prøver å boost en boksen opp med garage, kjører inn mot mid. Og sikkert et solidt trekk å gjøre. De har ingen AV på dessverre, men Skippy er blitt tatt ned, så etningen deres er fin. Mikkel spiller på gutta av Spitey. Reason reagerer på å ta ut spitten. Stigwar mot Høyland. Skurk tar ut Stigwar. Det ble nesten en god trade, en for en for en. Men Bergstre har tre spillere. Obrekt har to stykker, og du ser at kampen begynner nærmest rundt A. Det er samtlige av spillerne til Bergstre samles rundt der. De prøver å rotere. Base kommer fra mid. Jeg vet ikke helt, Enix prøver å snike sånn en hopp igjen, vet du. Han prøver å snike seg også gjennom Asia Obliract Code igjen. De begynner å legge litt grann. De får kjøpe at det går ut over mikrofonen. Men de fikk hvertfall bomben ned. Får vi se hvor godt forsvaret deres er. Enix bruker ut med faktisk en hopp. Hun tar ut knien. Reason reagerer hvor Enix nede. Får vi se om base klarer å ta ut de to siste spillerne. Snur seg en fantastisk kill på Skurk. Får han gjort noe da. Bomben kommer nok sannsynligvis til å bli tatt ut. Tar å kjøpe så mye tid han kan der Reason. Men no base får han for killet. Men bomben kommer nok til å sprenge. Og det blir faktisk samt. Nei, base overlevde. Kommer seg akkurat langt nok vekk. Ja, jeg vet ikke om du så det som skjedde bak i A-main der, men Fnin og Enix hadde den rareste spraykampen i historien. Begge to MK har et helt magasin med riffla hver og klarte ikke å ta den andre ned. Ja, det er også en sånn type fight jeg vanligvis ser når jeg selv spiller Counter-Strike den andre. Alt handler om å få flest mulig kuler ut av pistolen, regner jeg med. Ja, det virka litt sånn som at det er sånn som skjer noe, du skulle hatt killet, men det bare landet ikke. Welcome to Gold Nova! Jeg ser at det blir et møte på A, det er veldig, veldig sakte, det har ikke vært så mange granater ut, men jeg ser at det begynner å være, det er faktisk tre spillere som forsvarer nå av Obliged, det er nesten som de leser situasjonen helt rett. Bergstre prøver å være aggressive, Mikkis ble plukket på Stigwar, og nok ikke den spilleren de hadde lyst til å miste, ikke Fnie noe har gått ned. 3-5 akkurat nå, de spiller en solid defensiv overbreak, de har ikke mistet noe oppe i det hele tatt. Må man nesten se, de prøver å tagge gjennom veggen der, Risten går ikke helt ned, Skippy prøver så hardt man kan, men nei, clean-upen er der, Spitty og Enix mister litt opp, alle spillere til Bergstre der ned. Ja, det virket som de smokes til Bergstre, der landet jo for veldig feil, for de forhindret egentlig dem i å pushe ut og gjorde ingenting for at de skulle få noe dekke. Det bare gjorde det lettere for å bli rektspillerne og knekke dem igjen. Mm-hmm. Må vi se om de klarer å holde det momentumet gående i neste runde. Nå ser det at de i hvert fall prøver å storme gjennom midd-Bergstre. Men der møtte de en vegg av bly. Fire spillere, ikke det? Nei, faktisk alle fem. De så å si massakrert i god Obliract-stil. Nå ser det mørkt ut for Bergstre-line-upen. De har bare tre runder og begynner å komme farlig nær med midgame, eller ja, sideswap og obliract. De stormer fremover som et lokomotiv av bly. Ja, jeg tror Bergstre virkelig nå trenger dem, ja, dem force-fiver nå faktisk, og de skjønner det at de trenger virkelig minst en runde til for en del til å ta noe å jobbe med i denne matchen. Jeg tror det har spredt seg litt jevnt ut over hele kartet nå. Man er inne i B-Halls, en i Garage, en mot A-Short og en som sniker seg opp A-Long. Fnien gikk jo dessverre ned høyre, hvis det er mye å håpe, men vi prøver vel sikkert bare å plukke opp killsen og prøve å baita Obliract ut til en god posisjon. Ja, de hadde i hvert fall litt travelt denne runden med Bergstre. Jeg tror nok de har lyst til å bare prøve å gjøre en stor stor jaffs ut av Obliract sin økonomi. Men det hjelper ikke, de har aldri mistet Høyland, de har mistet Fnien. De sier hva de kan, men forsvarslinjen, det er så kalkulert iskaldt og tålmodig av Obliract. Man har faktisk Basog som står med lockers i A-Short. Jeg tror nok han kommer til å plukke opp et kill hvis de blir litt aggressive, men nei, to av Bergstre-spillerne, Skurk og Mikkis sniker seg med gjennom B-Horse, men det er to spillere til å kunne forsvare der. Skippy står med AWP og venter. Jeg tror nok Skurk kommer til å rykke i magen hvis han går ut der. Nei, han kjører litt ekstra defensivt. Og han venter ikke. Nei, bare venter på at det blir et møte. Nå har han en base plukket opp Reason, vet du. Han står og venter på det. Han lokker han. Det hjelper han ekstremt mye. Bestemmer seg for å gå inn der. Base blir faktisk Skippy faktisk flashet ut.
prøver å komme inn i checkers der. Ja, men Mickey så skurker ned, de klarer til å plukke opp Spidey med den eneste killen de får denne runden. Ja, det som vi så der også var at Base pushet veldig tidlig inn i Armin for å få informasjon. Han hørte altså Reason trekke mot B, så allerede da så vi rotasjonen fra Oblirekt mot B, hvor han begynte å stacke allerede tre mann, og det ble fire også når Base da drepte Reason senere i Armin, og spottet at det ikke var noen flere der. Ja, det er solid og kalkulert spill, men det var som du forutsåg, Roke. Det Oblirekt var godt forberedt på dette kartet. De samarbeider som et lag fantastisk, og BX3 ser ikke helt ut som de vet hva de gjør. De samarbeider ikke helt optimalt som et lag. Nei, jeg regner vel litt med at BX3 ikke var så godt forberedt på dette kartet som Oblirekt var. Ja, nå har de i hvert fall stormet opp midd så godt de kunne, men Enix prøver å stoppe Høyland. Enix plukker både Høyland, Mikkis, og Skippy tar ut fornyen. Denne rushen mot A fungerer ikke så veldig godt. Kjører defensivt. Klarer i hvert fall å ta ut Spidey, men det var akkurat det som skjedde forrige runde også. Tror ikke de klarer å ta ut noen flere, men vinner for et godt skudd. Nei! Enix plukker opp enda et kill i denne runden der, og VX3. 11-3, nå er det siste runde før sideswap, og den er veldig viktig for VX3 å prøve å vinne. Hadde jeg vært BX3 nå, så ville jeg faktisk bare gått for et for rask tapers. Prøvde å catche dem off guard, for nå har BX3 spilt så rolig de siste rundene at Oblirekt vet de får en god tid til å sette seg i god posisjon, og de får tid til å booste alt sammen. Hvis de nå hadde kjørt et rush, så kunne de catcha Oblirekt helt off guard. Det ser ikke ut som de får gjort det, for det er litt... Ja, de tar og nøler litt veldig mye da. De pusher veldig mange om på et annet, men det fungerer så å si aldri for dem. Veldig godt forsvart av spillerne som står og kamper av. Det er godt forberedt. Stigwar har gjort en fantastisk jobb med å holde de tilbake på hver bidige runde. Beisug, god posisjon til å assistere. Og venter Skippy, den eneste mann på A. Nei, der står det jo faktisk og Spidey som har sneket seg opp i vents for svaret midd. Den er veldig få åpninger faktisk for BX3 å gjøre et lite move uten at Oblirekt ser hva som skjer. Det er mange skurker ut. Oi, Stigwar plukker opp to kjemperaske headshot kills. Tre stykk faktisk. Både Skurkek, Fnien og Høyland i en magasin. Nei, fire kills! Nydelig clean up av Stigwar. Og det blir 12-3. Ja, noen gang så var det litt rare smoke som ble hevnet ut av BX3 der. De smoket seg selv utenfor å execute inn på siten. Og ja, etter at Stigwar fikk de to første, så landet en smoke fra BX3 og blokket dem selv ute. Så han var han veldig heldig med denne skuddet mot trøkken nå, men dem spilleren var på 10 HP uansett, så det var ikke så mye han hadde fått til, tror jeg. Litt grann awkward, kanskje, ja. Ja, men det var egentlig dette litt krise handel for BX3, med tanke på at de bare har 3 runder, og dette er egentlig et veldig jevnt map. Det er bare 60-40 omtrent for CT som er polariseringen. Tror du litt bedre for de på CT når det... Det krever litt mindre teamwork, for det krever mest teamwork av de som angriper. Vi vet allerede at BX3 er solid gode spillere på individuelle ferdigheter, og det skal være litt lettere å kunne forsvare for dem. Vi får se, det er en veldig høy mur å prøve å klatre over. Prøver å rushe så godt de kan. Spillere går ned en for en på hvert eneste side nå, det er 3-2. Ser faktisk ut til at, ja, det er Oblirekt som har en fordel med 3 spillere. De fikk ned bomben. Kommer faktisk en fra catwalken nå, en fra B-short. Prøver å reagere godt med Mikkis, en fantastisk headshot. Reagerer veldig fort, det er bare en spiller igjen. Spidey for å forsvare så godt det kan. Her Skippy også er der. Plukker opp et godt kill på Høyland. Det er bare Mikkis igjen. Får se hva han får gjort der. Han plukker et godt kill på Skippy. Får vi se om Spidey prøver bare å kjøpe så mye tid han kan. Oi, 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 et skudd rett i tinningen på Mikkis. Oblirekt sikrer han seg enda en runde og har 13-3 så langt. Wow! Ja, det er så å si matchen. BX3 må force opp nå, og hvis de ikke tar denne runde her, så ja, da har de ikke mulighet. Kjører faktisk en IK også nå, BX3. Det kunne nesten ikke gått verre for denne runden her. Det svirer nok ekstremt. Folk sier man skal avstille den for tidlig, men de har faktisk ikke veldig mye de skulle ha stilt opp med hvis denne runden går dårlig. Ja, Spidey åpner kampen med en fantastisk headshot på Høyland. Så ja, det begynner i hvert fall dårlig for dem. Skal ikke avskrive dem som du sier, men oddsen er så å si så langt imot dem som det går an nesten. Bare nå venter, vi ser i hvert fall at Ekvinien er i en god posisjon til å få et litt snikende headshot fra siden av. Om man får gjort noe i Oblirekt, de spiller safe, han går litt av lagret sitt, nå kommer dere til å møte på, de tar veldig mye skade, Skippy, solid venting, enda et kill, blir plukket opp av midd der. Ja, det blir litt aggressivt møte der mot i B-holes.
Mikkis, to askills, Base og Skippy kommer veldig raskt tilbake, Risen og Mikkis, før de kan blunke, blir det faktisk tatt ned, og der står Skurk og venter på B-site, mot tre av spillerne. Skippy, Enix og Base, kan han gjøre noe? Nei, han fikk faktisk et par gode skudd inn, men Enix plukker opp Skurk, får ut bomben og litt ekstra penger, jeg vet ikke om han fikk tid til det. 14-3 til Obliwrecked. Ja. Egentlig så skjønner jeg ikke helt enig med avgjørelsen til Begstre der om å kjøpe inn Deagles, eller. Det fair nok at du kan kanskje drepe en motstand, men sannsynligheten for at du får mer enn ett kill med en er veldig liten. Og i en runde som dette her, så må de nesten satse på at hver spiller, at noen spillere kan få to eller tre mann med seg for å ta dem litt ut av posisjon. Jeg tror Begstre har gitt opp nå, altså. De har bare pistolet og kjøpt granater en gang. Jeg tror ikke de har nok tillit til seg at de har tenkt å vinne denne runden, med tanke på at Outbreak har 14 runder. Stigwar oppe på kampen, plukker opp Høyland. Mikki så går ned. Stigwar en solid start på runden. Får nå se hva de klarer å gjøre på forsvaret Begstre. De har en spiller på A. To på A, en på B. Outbreak, de har det ikke travelt, altså. De vet at de kommer til å vinne, men de tar ikke noen unødvendige sjanser for det. Det har vært litt flaut å tape kampen når de ligger så langt foran, fordi de er overdrivet. Oi, det var faktisk skutt der. Reason plukker opp et godt kill på base. Skippy reagerer veldig fort, kontra den tilbake. Nå er det bare Skurk igjen til å kunne klare å redde ansikt for B-Extreme, men det går ikke. Enix med en solid avslutning. Ja, nå er det bare under for B-Extreme, og det... Ja, jeg tror det var det de sikta litt til å få den forrige runde også. De kjøpte ikke rett og slett bare fordi de visste at det mest sannsynlig kom til å tape noe sett, så de hadde lyst til å prøve å gjøre et comeback faktisk med rifle på hvor i stedet. Ja, ja, de har jo muligheten til å prøve å sette syn på en tie, men det er nok ikke den letteste jobben å gjøre. De må jo plukke opp 12 runder på rad akkurat nå. Enix prøver å poke så mye jeg kan gjennom en kasse, men blir faktisk truffet en gang også. Men jeg mister jo bare en hoppa det, så penetreringskraften disse våpnene er ikke det sterkeste jeg har sett. Ekfnien opp til kampen, Stigwar går ned, de har faktisk også den spilleren som gjort det mest solid de siste rundene nå for Obliwrecked. Så da kan vi se om dette er åpningen for Begstre å snu denne kampen tilbake. Kjøre litt defensivt, tar boost, Enix tar og booster teammaten sin opp på kassen. Spitey som står der i en god posisjon, klarer han å få et lite møte med fienden der. Ja, som vi ser på min map nå, så ser det ut som at spilleren begynner til Obliwrecked begynner å samle seg mot A. Så mest sannsynlig kommer det til å bli en set strat mot A, men samtidig så ser vi også at flere og flere av BX-spillerne har begynt å vippe vekk fra B og komme inn og fornærme rotasjon for A. Ja, det er en solide forsvarsposisjon de har plassert seg nå, så jeg vet at Mikkis kommer til å møte på når han blir noen kills ut av det. En solid headshot på Enix! Blir fallet opp en annen kjører og bestemmer for Adi, de rusher rett inn der, Base prøver å gjøre noe, men nei, han blir plukket opp. De klarte å plukke opp bare en av spillerne, Høyland gikk ned, men nå er det bare Spite igjen, klarer han å gjøre noe. Nei, men B-Extre sikrer seg endelig en runde til, 15-14 så langt, B-Extre. Ja, de gjør det bra, men jeg tror nok at det er plenty av ekstra penger i lommeboken til Obliwrecked. Ja, det må jo ta hand til denne runde her før Vil mot Eko, hvis den taper den da. Kjører faktisk en Eko på base, han har lyst på å spare opp den AWP virker som, kjøper seg en Tech-9. Ja, Tech-9 er jo nesten en løpende riflen om den, det er jo en kanon. Du løper rundt med deg helt lattelig hvor open der. Ja, jeg liker den selv. Jeg elsker spray and play våpen. En av de treffer folk med. Ja, det ser i hvert fall ut til at jeg får en oppskrift som fungerer for de forsvarsmessige B-Extre, men ja, Base får en god skudd midt i fjeset på fnien. Det er faktisk han med Tech-9, så får den åpningen, plukker opp en Colt. Et veldig aggressivt spill av B-Extre, at fnien må faktisk gi opp en Colt så tidlig. Men det er fortsatt tidlig i runden, det er 4-5 i favør til Obliwrecked. Ja, det går Høyland også ned. Sterk åpning av Obliwrecked, og det ser ut at de kan prøve å kjøtte ut kampen akkurat nå. Nei, men det fortsetter. Mikki og Skurk går ned ekstremt fort. Reason kontra Enix gikk ned. Bomben blir faktisk plantet. Nå er det jo bare Reason igjen, og han går ned. Obliwrecked går seieren ut på map nummer 2. 1-1 mellom disse to gode lagene. Ja, det var fantastisk bra spilt av Obliwrecked på dem etter meg. Man så helt klart at de hadde ting planlagt. Du så smokes av dem som var planlagt i forhold til hvordan de bevegde seg etter dem og alt. Så var det veldig fint og rent ut, det var liksom ikke noe rot, eller... Ja, alt virket veldig godt planlagt og koordinert fra dem sin side, i forhold til hva vi så litt på D2 i hvert fall. Hvem av spillerne synes du utmerker seg spesielt mye på Cash?
På cash så synes jeg vel egentlig at Base gjorde det fantastisk bra. Han gjorde veldig mange aggressive pushes som skaffet dem ekstremt mye informasjon og egentlig, ja, det gjorde at de kunne stacke de sitene hvor Base kom til å komme mye tidligere på grunn av at han skaffet informasjon for dem hver eneste gang. Ja, jeg synes, personlig synes jeg at Stigwow spesielt imponerte meg. Han klarte å holde A-siten veldig godt når vi var på defensiven, og han angrep også. Han liksom en av de folkene som går fremst, han plukker opp en god case, han dør vanligvis også, men han gir veldig mye informasjon til lagkammeratene sine. Han holder motstanderne opptatt veldig lenge, så rotasjonene får tid til å komme seg i posisjon. Holder seg i livet lenge, scouter godt for dem, og får gjort veldig mye skade. Ja, han holdt veldig godt på den A-siten, og så han gikk ikke ut av posisjonen sin uten å ha fått med seg i hvert fall to mann hver eneste gang faktisk, så det var, men jevnt over hele linja egentlig fra Oblirekt der var solid spilt, det var ingen som egentlig hang noe spesielt langt bak, det, hver eneste gang det kom en BX-spiller til igjennom så fikk de den ned, unntak av et par rare situasjoner, men stort sett så gikk det i Oblirekt sin favor og alle spillerne steppet opp, og det virket som de hadde veldig god kontroll på dette mappet i hvert fall i forhold til Desto. Ja, det var bra. Det ble til slutt 1-1 mellom disse to sterke lagene. Dette var alt de hadde for i kveld, selvfølgelig. Det blir mer spennende action neste lørdag og søndag til samme tid. Absolutt noen kamper dere vil gå med, ikke gå glipp av. Jeg er ikke helt 100% sikker hvem skal spille neste uke som blir streamet selvfølgelig, men hvis kampene blir halvparten så gode som de har sett i dag, så da gleder jeg meg allerede. Jeg er Smiley Guy, med meg har jeg Roke fra BX32. Just, det var trevlig å få vært med, eller, egentlig. Ja, det er første gang jeg driver med dette her på et seriøst nivå, så... Eller andre gangen hvis jeg regner med i går, så det... Ja, det er min andre gang som jeg kommenterer CS også. Jeg er egentlig League of Legends-kommentator, for jeg håper at jeg ikke har irritert fletto av alle Counter-Strike-folkene, og jeg kommer med ditt rare begrepet, glemmer et par ting, men jeg har hatt det fantastisk strålende for å se om det blir mer Counter-Strike-kommentering for meg i fremtiden, eller om jeg blir erstattet av noen håpefulle kandidater som har søkt på casterrollene. Veldig spennende. Og avslutningsvis vil jeg også nevne at vi igjen må nevne sponsorene våre, Expert og Logitech.